greit. Hei, Hans. Hei. Ankommet? Ankommet. Ja. Klart for kvelden. Det er som å komme til sommeren. Det var veldig fint. Jeg ble glad. Hoppa, Janat! Hoppa! Jørgen, prøv å klappe nede der, bare hør på. Fett, ass! En dør som kan låses bak. En verden på 10 kvadrat. Av vegger og gulv og tak. Jeg ble der på min madrass. Uff! Ha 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 ha!